spillet Need for Speed. Og jeg bare skal sjekke om jeg har de riktige greiene. Ja. Jep. Da kjører vi, gutta. Inne i gamet. Vi starter her. Vi skal ta av fyrene. Nå kjører vi på her. Nå holder det å gruse alle de her folka. Jeg har ikke sett meg spille dette før, men jeg er ganske god. Oi. Come on, guys. Kjøre, gutta. Yeah, boy. Alle kjører på denne på hjul. Feil vei. Come on. Blokker veien. Kom igjen, gutta. Vi tar den her. Kjører på. Kjør på. Ble det han nå? Kom igjen, gutta! Vi må ta han! Kjør på! Vi går! Vi tar han! Kom igjen, gutta! Blokk igjen! Kommer vi foran? Dæven. Det var suksessfull det i hvert fall. Kom igjen, gutta. Vi tar han. Bulldog. Oi. Kjører på, gutta. Prøv å finne en til. Fant vi den. Nei. Kom igjen, gutta. Alle politi på igjen. Roadblock. Kom igjen nå. Nei. Bomma, gutta. Hvor er han nå? Nei. Skjønne, gutta! Jage! Jage! Han er rett foran oss nå, gutta!
kjører innom her. Der har vi den, vet du. Der har vi den. Kjører vi full fart. Å, han skal vi ha. Han skal vi ha. Nei, vi kjører han her. Vi kjører han her. Vi får ikke gi opp nakken. Politi! Kom igjen! Sånn! Eid! Kom igjen nå! Kjøre! Dog! Oi! Finner vi neste fyr? Fort! Der har vi en, vet du. Han kjører den veien. Pass deg. Vi hopper, gutta! Vi hopper! Oi! Han kjører der. Vi kjører her. Har han ikke livet? Der har vi møtt gutta. Finner neste fyr. Der er han. Vi tar han. Rolig. Han er ikke så god. Psyk, han har vist. Hvilken vei tar han nå? Bremse litt. Der tar han, vet du. Vi har han. Kom igjen. Nå kjører vi her. Vi kjører. Vi har han. Han er sperret. Hvor ble det han nå? Der er han. Shit. Du har skjult av veien, jeg. Han dabba. Nei, han gjorde ikke det. Han sledda rundt. Ja, det er bra gjort. Vi må fange opp det her. Kom igjen nå. Full fart. Det var ikke bra. Vi tok han. Rolig. Vi vant han. Her er fyren vår.
han fortsatt han. Nei, det er ikke han sammen, det kan ikke være han sammen. Og veldig mange racers i dag, ass. Shit. Nei, det skal de ikke. Det er en ting til her. Det er en Ferrari, gutta. Shit. Og enda en til. Sorry hvis dere ikke hører meg veldig godt, gutta. Det er litt høy lyd. Ha det. Fin bil. Det er fin bil, det. Jeg har litt av en Lamborghini selv, altså. Shit! Skutta! Vi må ta igjen det her, gutta. Ja, vi tar igjen veldig fort. Nei, det hadde han ikke, skal jeg si, nei. Han er her, får vi si det sånn. Han er rolig med meg. Jeg må ha verksted, ass. Det er ingen superattack. Vi ser den. Vi har den. I sikte. Roadblock.
han er dead. Nei, det er han tydeligvis ikke. Han er tydeligvis ikke dead. She said all about y'all, little my baby, my mama, I'm sorry, 50 bucks, and a dollar, you call me. Dispatch, got a 1041 here, I'm going after him. Need authorization for code 3. You are authorized? Yeah. Dispatch, target proving lucid, requesting roadblock. Han skader... Nei, han skader... sivile. Held deg bort. Ikke gjør sånn. Ikke gjør sånn, da. Han der skal vi ha. Han der skal vi ha. Han vil drepe sivile. Jeg kan ikke holde ut lenger. Jeg holder ikke ut. Han skal vi ta. Han skal vi dø. Han her skal vi ha. Jeg orker ikke de folka her.